Ja vel, Runar, hvor er vi nå? Vi er i Kautokeino. Nå skal det flyes her. Får håpe det at det går bra. Og her er da Bjarne fra Kauto. Klargjøring for, skal vi si flyvning eller styrting? Ja. Ja. Det blir nå kanskje. Kanskje det blir det. Det her gikk bra! Veldig bra! Det er første gang jeg kom helskinnet ned. Altså, jeg kom jo helskinnet ned, da, men planlagt landing. Ikke som et avspillør. Neida! Det er så vidt jeg torte å prøve meg på en landing. Alt ser jo helt ut. Ja, det ser jo. Ja. Hva er et sånt helikopter koster? 5000, er det? 5-6. Men det er uten denne gyven. Denne koster 2000, jeg sier seg. Ingen skader. Not at all. Det må jeg si. Det hørte stygt ut. Nei, det var bare grenene. Ja. Ja kohka se pohjaisin tuossa mun kuulta.
med en halver andre gang vi lander sånn noenlunde. Hva som skjedde nå? Nei, da vingestaget slettene. Det ene ble røkket ut, og det andre sitter på. Hvordan er regnskapet nå, Bjarne? Ja, 3-0. Er du ferdig for deg? 3-0 i krasj. Hva tror du om det her flyet, Bjarne? Hva er det her for noe? Hva fly er det her? Det er en Yak 54 fra Trottelstore. Aha, ok. Såkalt Kina-fly. Hva du må gi for en sånn? Jeg har betalt knappe 1000 kroner for det. Se der. Så, er det her noe du anbefaler til nybegynnere? Nei, for alders. Ok, ok. Bjarne! Det er bare kjern igjen inni der. Det er bare putt på. En av Runar som fikk fly det. Takk til rekke. Ja, takk til rekke. Jeg liker ikke å fly med langt til fly. Ofte nervepillen. Good.